Da vi inne I skytteringssalen, og vi ferdige med dag 1 av skytteringet 2022. Og nå skal dere få en eksklusiv oppsummering her på skytteridene. Og vi har med oss redaktør I Norsk Skytteridene, Tom Mega Fjellstykke, og Terje Vestvik, kommunikasjonssjef og assisterende generalsekretær I det frie skyttevesen. Tom Egar, dag 1, 22 av 23 saker ferdige. Hva vil du trekke fram som det viktigste? Jeg vet ikke om jeg skal starte med hva jeg synes viktigst, men allikevel jeg vil trekke frem noen positive saker som kanskje ikke vil bli lagt så mye merke til I første omgang, sånn som saken om å endre regler for samlarskytingen for ungdom, synes jeg en sånn typisk sak, hvor det nå blir tillatt at eldre junior kan skyte etappe 3 og 4 på samlarskytingen, dersom man ikke nok juniorer. Og I tillegg så kan juniorskyttere skyte etappe 1 og 2 dersom man ikke nok rekrutt og eldre rekrutt. Men de må skyte sitt eget program, så det vil ikke være noen fordel for samlaget, men det gjør at enda flere har mulighet til å være med på samlarskyttinga, og det vil kun være positiv opplevelse for disse. I tillegg så synes jeg det veldig positivt at kikkertklassen nå får lov å være med på landsdelskretsstemmene og landskyttestemmene. Tross alt så jo jegerne en veldig stor andel av våre 135.000 medlemmer. Og da synes jeg det på tide at de faktisk får være med på alt vi har av moro. Ja, bra. Terje, det noe du vil trekke fram spesielt fra dagens skyttering? Skyttertinget har nok sitt høydepunkt når vi tildelte landskytterstevnene I 2025 og 2026. Vi fikk nå da Kongsberg som kommer inn da I 2025, og ikke hadde landskytterstevnet siden 1959, og det blir et helt nytt og flott anlegg der. Det var jo veldig morsomt, og så fikk vi jo da 2026 der vi følger Lesja. Vi skal tilbake til Lesja igjen som vi var sitt I 2015. Veldig bra, og det jo da, nå vi da ferdige med den første dagen som sagt, og det har jo vært veldig mange saker I dag, 22 saker. Vi skal ikke gå gjennom alle sakene her nå, men hvis du har lyst til å lese deg på hva som ble faktisk bestemt I dag, så har Tom Vegard selvfølgelig alt oppdatert på skyttertidene.no, norsk skyttertidene.no, det? Nei, skyttertidene.no. Så gå inn der og les, så får du med deg alt som vedtatt og bestemt I dag, og så du da I morgen, Terje, minst like spennende. Vi får ny president. Når det man kan følge med på livestreamen I morgen? Ja, vi begynner rett før 9. Skyttertinget begynner klokka 9 I morgen, så det blir jo kjempespennende, og da går man rett på faktisk med valg av president. Dette jo en stor kabal som skal legges også med I forhold til kjønn og alder også I noen utvalg, så her det om å opp om morgenen hvis man skal få på seg hvem som blir den nye presidenten I DFS. Ja. Så da det bare å si takk for at du følte den oppsummeringen her på Norsk Skyttertidene. Og da følg oss da I morgen fra klokka 9, så det valg, og vi får ny president. Takk for at du følte med.